Jeg har tro på at Jesus, han med på disse pinsestevner og pinsemøtene, for der kommer han igjen og igjen for å stadfeste det han har sagt. Det at på pinsen så kom han etter det han hadde lovt. Han hadde lovt at han skulle komme med et vær ifra himmelen, kraft ifra himmelen, som han skulle få de som trengte det. Og det var en flokk av de som har gått i selskap med Jesus i flere år. De kunne jo tenkt, nei, vi har sett det meste vi. Da har vi ruslet sammen med Jesus i over 3 år. Vi vet jo at han kan åpne blindes øyne, døves ører, lamme går jo når han ber for dem. Nei, det er en veldig mann enn Jesus. Men de nøyde seg ikke med det. Men de ville ha det løftet som han sa. Og derfor ble de i byen til de fikk denne kraften. Og sånn må også vi, om vi har vært med Jesus i mange år og opplevd forskjellige ting, så nøyes vi med det. Det er liksom ikke mer nå. Jo, det er mer. Barat sa det var mer land å innta. Det er mer å få. Det er mer for barna i himmelen å få. Men nå skal vi lese noe her som står i Johannes evangelium, kapittel 7. Og i vers 37. Kjære Herre Jesus, ta hånd om meg her nå. La det lykkes for ditt navn. Ikke oss, men ditt navn gir du ære. Og la det bli sånn at noen får se deg her i formiddag, Jesus. Få kjenne din nærhet og få en fornyelse i sitt liv. All pris og ære tilkommer deg. Amen. Men på den siste, den store dagen i høytiden, sto Jesus og ropte. Om noen tørster, han kommer til meg og drikker. Den som tror på meg, av hans liv skal det, som skriften har sagt, rinne strømmer av levende vann. Dette sa han om den ånd som de skulle få som trodde på han, for ånden var ennå ikke kommet, fordi Jesus ennå ikke var herliggjort. Her er det en stor fest. Det er løvhyttefesten. Det var en stor religiøs fest i Israel. Det var alle de religiøse lederne var samlet, for det var pinsefest. Det var løvhyttsfestens dag, og det var veldig. De satt i sine fine løvhytter, og de hadde sine seremonier, og det var fest. Så kommer det midt oppe i feststunden, så kommer det en og forstyrrer hele festen. For der satt de da og diskuterte gamle lovbud og regler og sånn det var og sånn skulle det være. Og kanskje den ene regla etter den andre. De hadde bokruller og de gikk igjennom og det var liksom feststunden. Vi har sett noe av dette enda i dag. Er noe av dette religiøse forvirringen. Midt i der hvor Jesus gikk rundt og sitter ennå med krøller på siden og to hatter på huet, en liten en og sen utenpå der igjen. Og så sitter de og diskuterer seremonier og ritualer. Men midt oppi denne religiøse feststunden, så kommer en, og så roper han. Hva er det for en? En mann i en enkel kjortel og sandaler, og brun var han, for han var ute i naturen, vet du. Det var en vandrende kirke, var Jesus. Han var ute i solskinn og regn, og det var en vanlig, sant menneske og en sann Gud. Og så står han der, og så roper han midt i festen, og lurer på om det var noe som tørsta der. Og du kan tenke deg, denne forsamlingen fikk jo sjokk. Hva er det for en type som står der? Vet ni ikke at vi driver fester her nå? Vi har jo liksom en veldig, veldig sammenkomst, vi religiøse nå. Så står han her og forstyrrer alt sammen. Og så lurte han på om det var noen som tørsta. Er det ingen av dere som tørster her? Men hva er det han snakker om, det er tørst? Vi som har hele lovverket. Vi kan jo de ritualene og alt dette her som forskriftene. Vi gjør jo så godt vi kan vi. Og nå har vi kledd oss i festklær og greier. Og så står han der og roper. Og veldig man roper da. Mange pinsevenner også er litt redde for at du roper litt høyt, vet du. Men det står at Jesus ropte han også. Så vi er i godt selskap. Og som kalles han, rop! Rop av strupen og spar ikke! Alt for lenge har vi blitt dysset ned. Vi, skrik ut! Skrik det fra takene! Det gjelder liv eller død. Det gjelder himmel eller helvete. Og nå har vi blitt dysset i søvn lenge nok. Rop! Det gjelder livet ditt.
i evighetslivet ditt. Det er nødvendig at du møter Gud i ånd. Så ikke bare blir gamle seremonier og noe overført fra mennesker. Det må ha noe som springer her inne. Et liv i ditt indre. Han lurte på om det var noen som tørsta. Og det tenkte jeg på når jeg satt her. Er det noen her på Hedmarkstoppen som tørster i dag? Eller har du bare tatt på deg penstasen og kommet til stevne bare for at det er pinse? Da setter på almanakken det pinse nå, for ta meg en liten tur på pinsestevne, jeg også da. Og se på de som der oppe. Kanskje du tørster? Så er det en som kan gi deg klokken din tørst i dag. Som bare ser om det er noen som tørster og lengter etter noe. Så vil han komme, og så vil han fylle ditt behov. Slå deg ikke til ro lenger nå, at du har kommet med i en pinseforsamling, og så er du pinsevenn, hvis ikke du har opplevd pinsens ild og kraft. Det er livsnødvendig for deg at du får oppleve at det er noe mer å få. Og det er det. Skal vi kunne mestre de fristelser og farer som er i denne endetiden, så trenger vi kraft. Vi trenger faktisk kraft til å være en vanlig kristen i dag. Det er ikke bare predikanter og forstandere og eldste som skal være utrustet med kraft. Hele Guds menighet kan få lov å slokke tørsten i dag. Det kom en kvinne en dag til brønnen. Fra Samaria kommer hun der ute til Jakobs brønn, og der sitter Jesus. Og han skjønte at her må jeg bruke dette, nå hennes situasjon. Nå kommer hun med krukka si her. Og så kommer han ut for å få vann. Nå skal han hente vann. Og så brukte han den verslige, naturlige tingen til å snakke om det levende vann. Som skulle bli en kilde inni henne. Som skulle velle frem. Som skulle slippe å gå dit og dra opp vann og mer på gamle tomter, i gamle erfaringer, i gamle systemer. Hun skulle få lov å få innlagt vann ifra himmelen. Og det går an å få det, men da ble det bare en kilde inni henne til hennes liv. Men her, i denne kapitlet her, så har vi kommet litt lengre. Da begynner Jesus å snakke om det overflodslivet. Da det skal rinne strømmer av det kristne liv med levende vann. Med strømmer ut til det tørre. De som sitter der i mørk og i forkommenhet, der skal vi få lov å gå ut, døpt i den hellige ånd og ild. Og så kan vi få lov å bringe strømmer av levende vann. Og derfor roper vi ut, du som tørster. Og det er vel det som har vært kanskje veksten i evangeliesenteret. Vet du hva vi har vært ute etter? Tørstige sjeler. Som har flyet ut inn på polo og ølbutikker i hele sitt liv for å slokke tørsten. Men så kommer vi med noe som er mye bedre, hørne. Halleluja! Og da er det bare til å holde dem litt fra flaska, så blir de helt åpne for den hellige ånd. For de er tørster og lengtner for å ha noe her inne. Og derfor blir de åndstøpt i tur og orden på evangeliesenteret. Pinsevennene har dem i lokalet nå, fra dem er bært inn som velsignet. Og så vokser de opp, og så møter de 30-40 år gamle. De har ikke blitt åndstøpt engang. De har ikke tørst engang. De har bare vært der, for de har hørt systemet. Sånn er det. Det er på tide å komme litt lengre. Og skal vi få lov å være det som vi har gått ut med, som Barat begynte med, at vi skulle være litt annerledes, kanskje litt farlige i systemene, i disse religiøse systemene, så kunne sette fingeren på og peke litt på nødvendigheten. At ikke evangeliet bare bokstav, men det er ånd og det er liv. Og den Gud som jeg tror på, han er ånd. Og han vil ha forbindelse med min ånd. Og da må det noe mer til. Da nytter det ikke bare å tro på far og mor. Men nå må jeg tro på Jesus Kristus, at han blir min personlige frelser. At han blir mitt opplevelse. At det ikke er noe jeg må få andre, eller lese en historie fra Amerika eller England, at der skjedde det mirakel. Nei, det har skjedd mirakel i mitt eget liv. Og derfor kan jeg stå frem og si at jeg kjenner mesteren fra Golgata, han som kan forvandle hele mennesket og gjøre til en ny skapning, og han kan gi en ny ånd inni deg. Så jeg tenker annerledes enn jeg gjorde før. Jeg lever annerledes. Jeg har ikke tatt meg sammen, men jeg har ramlet sammen med Kristi kors, og så har jeg opplevd kraften i evangeliet som har løftet meg opp, og så åndet han på meg, og så sa han, ta imot den hellige ånd, og jeg bare tok imot alt sammen.
Så du skjønner, jeg gikk over på den ene bølgelengden etter andre, talte det ene språket etter andre, vet du. Og så ble det nok litt forstyrrelse i møten i forskningen. Jeg var lik han der som ligger på utersiden, vet du, kom inn og forstyrret hele møtet. Og så var nok jeg å tenke i begynnelsen, for jeg talte i tunge på, liksom litt som kom litt forkjært noen ganger. For jeg hadde mitt eget lille møte på Betelhøje. Og Tor Larsen og Unni sitter jo her. Jeg var nok litt spesiell, Tor. Men disse to der, de var med og følte opp. De skjønte at denne alkoholisten her, denne som har tørstet så mye gjennom livet, tenkte når han finner en ny kilde å drikke. Og de kjente at det var liv, det var åpenbaring, det var noe fra himmelen. Og da fikk vi ikke hjelp med å forstyrre fine andakter, vet du, så det liksom ikke ble så veldig sånn form utført som det skulle være. Men det kunne komme et budskap midt i andakten, vet du, og kanskje igjen på slutten også. Så du skjønner at det kom en profeti etterpå, og så kom det en tydning innimellom. Så det ble liksom ikke så godt å være evangelist av, vet du, og ha alt skriftlig, vet du, og komme ut av tellinga på bladene han skulle bla om, og måtte være litt mer sånn på direkten. Kanskje vi evangelister i Norge skulle tørre å ta dette litt mer sånn på direkten. Stole på den kilden vi har fått her inne. En ånd som vi har fått, at den skulle ta hans og gi oss. Så at vi ikke skulle ha skriftlig og komme gjennom en hel matpakke her med bare program, og så skal vi lese det for forsamlingen da, gang etter gang. Nå har vi snart ikke folk igjen på lokalene våre. Folk har blitt lei programmer, men de vil ha ånd og liv. Vi vil ha tilbake igjen det som det begynte med, da det sto en enkel mann og gråt så tårene rant. Fikk ikke sagt et ord, men folk ble døpt i den hellige ånden i salen. Vi må tilbake igjen for å få oppleve den levende, sanne Gud. Og han la seg ikke modernisere, som vi hørte Kalle sa. Den evige Gud, han er fra evighet og til evighet. Og han er i går og i dag den samme. Og forblir det til evig tid, denne Jesus er her nå. Og har ikke du opplevd dette her å tørste og lengtne, så prøver vi nå da, med vår lille forstand, å få deg til å begynne å lengtne. Ja, så kunne Ludvig oppleve det, du. Var det så spennende å bli døpt til en hellig ånd? Ja, det hadde alvor med seg. Det ble akkurat som det ble lagt på deg nå, noe spesielt. Og når du hadde vært oppe i møter og talt i tunger, vet du, som ble tydet av forstander og eldste, så fikk du litt sånn ansvar også. Liksom jeg kjente, kjære Gud, har Gud talt igjennom meg? Og Asbjørn Andersen sto opp og tydet. Så når jeg kom opp i gaten i Tønsberg litt etterpå, så ble jeg litt annerledes i gangen nå til. Jeg følte at jeg ble litt frelst i gangen. Jeg skjønner du, jeg fikk litt respekt, for jeg hadde hatt forbindelse med den levende Gud. Og så hadde jeg fått lov å blitt et åndelig redskap i menigheten. Det var ikke bare å leve i sus og dus og sitte der kanskje med ølglass og svær røyk i munnen og være liksom akkurat som verden da. Nei, jeg hadde ansvar for det at Gud hadde fylt med sin ånd. Og så ville jeg ta vare på den fagre skatt som ble meg overgitt. Jeg ville ikke bedrøve ånden, men jeg ville ta vare på den. Og så ville jeg leve et liv opp til det. Som jeg ser i Bibelen. At vi la av det verslige. Så vi kunne være lys og salt i denne verden. Kanskje Jesus, han visste om disse religiøse lederne. Han hadde sett dem. Han hadde merket dem. Han hadde jo vært der når de kom dranes med denne kvinnen som ble tatt på fersk gjerning i hor. Han hadde sett dem når de sto med stenene. Med hatten på huet og krøllene nedover og sto der, stram i maska. De hadde tatt dem på fersk gjerning. Og skriften sier meg, slår i hjelden. Ja da, sier Jesus. Stemmer det? Men den som er uten synd, han kaster den første sten. Og da viste det seg at ingen av dem kunne kaste noen sten. Og det var den gjengen som hadde fest nå. Og den som satt i løvhytten og festet og pratet om loven. Hvordan de kunne stene dem og ta dem og. Men Jesus hadde sett hvordan det stod til der inne. Han var pen å se til, sånn. Fager og sete, flotte klær, men innvendig var de full av dødningben. Det var ikke noe livsånde der. Og det er det han snakker om her. Den som tørster, han roper på meg, og jeg skal gi han levende vann. Halleluja! Dette sa han om den ånd som de skulle få. For ånden var jo ikke kommet,
Men han var på vei, for Jesus var på vei hjem. Og når han kom hjem, så sendte han det han lovet. Talsmannen Hellige Ånd. Og da kom det som et vær inn der på øvre sal. Tenk deg det, du. Der satt det seg gutta, var 120 stykker av. De sa, det var noen damer der, og Jesu mor var med. Og enda hun kunne jo sagt, ja, men hun behøvde vel ikke noe kraft. Hun som hadde hatt englebesøk og kjent en Hellige Ånd over seg og ble befruktet av den Hellige Ånd. Kunne være nok det da vel? Nei, hun ville ikke gå glipp av å bli døpt til den Hellige Ånd. Hun var i sammen oppe på øvre sal og satt der hun. Her gjelder det ikke bare å ha englebesøk eller en liten opplevelse. Nei, jeg vil ha denne kraften! Salvelsen vil jeg ha! Så satt hun der i sammen i andre. Og så kom det et vær og fylte hele huset der hun satt. Det bare blåste gjennom huset, vet du. Og vi har vært der, som Lise sa her forrige gang. Vi var der nå i Israel på øvre sal. Det er noe igjen enda der. De ble døpt i den Hellige Ånd, noen som var med nå. Og vi kom inn der, så sto det en gruppe bort med veggen og sang. Det var koreanere. Og mens de sto og sang, så gikk de over det ene språket etter det andre. Begynte de å synge i tunger. Og så den gruppa vår kom inn der, vet du. Jeg skjønte ikke om det var koreansk eller var tungen med en gang. Men så kjente jeg ånden. Og kjære Gud, det er Gud, se. Og jeg bare med samme jeg sa det, så begynte de å tale i tunge norska nå. Du skjønner, det går for norske nå. Bare vi åpner oss, vet du, så er det. Vi er tilgjengelig, kraften er tilgjengelig. Og den er tilgjengelig her i dag. Og når de sitter der på øvre sal og skarka luken og nervene var på høykant og alt var, liksom vi stod her og Jesus var borte. Men så kom det han hadde lovet. Så kommer den tredje personen i guddommen. Den som mange har avsatt og satt til side og klarer det meste selv. Han som vil være hjelperen vår og han som virkelig vet hvordan møter skal være. Han har vi dyttet ut, vet du. Lite plasten. Men her satt de og var i frykten, angsten. Omtrent som vi hørte her når nøden er størst, vet du. Og armoen og fattigdommen. Det er Guds mulighet der hele tiden. Og så kom de med et vær, vet du. Fylte hele huset. Satt med bakhårsveis hele gjengen. Og så med åpen munn, og så de ild. Oh, se på han, den er Philip, se den tunge, han sitter på hypen, og den taler, vet du, er helt ildtunge. Og så sitter Philip og ser på andre, og så der, da går det, vet du, og ser bort på Jesu mor, og så der tunger av ild og hypen. Du skjønner, dette her smittet om seg. Og alle talte i tunger. Og det tror jeg kan skje. Ja, men skal alle tale med tunger? Jeg vil ikke være noe unntak. Og det skal ikke du være heller. Det bør ikke være noe merkverdig med deg. Si Jesus, jeg trenger denne kraften. Jeg trenger disse tungene av ild. For nå har jeg hatt denne kjøtttunga lenge nok og pratet bare kjøtt. Men nå vil jeg prate med ild og varme. Halleluja! Så det tenner i hjertene. Så jeg kan være med å tenne andre. I stedet for å bare lire av meg kjøttlekse med kjøtttunga. Kanskje det skulle komme litt ild i tungespissen nå. Halleluja! Du skjønner, det går an å ha fest nå. For nå har vi kommet i den tiden at disse religiøse, de får ha sine fester. Og så får vi som tørster, som vil ha den levende vannstrømmen, ånden fra himmelen, så får vi feste på vår måte. Og da får vi åpne hjertet og sinn. Herre Jesus, kom igjen. Fyll meg med den Hellige Ånd. Å, la meg få se ditt ansikt, kjære Jesus. Jeg husker for noen år siden vi var på sommerstevne her, og Lise og vi var ganske nyfrelste. Så lurte Lise litt på det med nadvern, og disse tingene var ikke alt. Vi skjønte så godt, vi var jo helt nye da. Og jeg hadde litt mer erfaring enn Lise, for jeg kom jo fra et kristent hjem, og mamma og pappa hadde jo lært meg litt, og så jeg visste det meste, ja, altså. Det er rart med det når du har hørt det. Mamma, vet du, som bare snakket om Jesus, hva hun gjorde for noe, så hun skulle bare vise det, og så la hun ut for meg hva predikanten hadde sagt på møte og greier, så jeg ble godt orientert, altså. De gangene jeg tørte å sitte rolig og høre på. Men Lise hadde ikke fått den oppveksten. Så hun var nok litt underlig. Men så satt hun her under sommerstevne. Og så var det nadvær. Og så sier hun til Gud da. Vet ikke ordrett, men noe sånt. At hun ville se om dette var riktig. Det hun skulle være med på nå. Og hva er meningen? Og så opp under taket på den gamle hallen som var her. Så fikk hun se Jesu ansikt. Det går an å se Jesus i ånden, skjønner du? For hun var åndsdøpt da, vet du. De hadde hun fått noen ord i tunger, vet du. Så hun talte disse få ordene sine. Og det var ånden som bodde i henne. Og du skjønner, da kan du få oppenbaring, som vi hørte Kalle sa.
Og uten åndsoppenbaring så er folket tøylesløs. Hva blir av ungdommen vår? Hva blir av folket vårt i menigheten? Det er ikke åndsoppenbaring lenger. Det er ikke kraft lenger. Dette må vi ha tilbake igjen. Og da blir det spennende å gå på møte. Etter at jeg ble døpt i den hellige ånd, så kunne jeg si til Lise, sånn blir møte i kveld. Hå? Og hun lurte på om hun klikket for den. Stakkar. Jo, så nå kommer en dame på møte, grår ut i kåpe og blond tår, så hun blir frelst. Og vi kom på møte og sette oss der, så ikke noen dame med gråruter til kåp og blånt hår. Kjære Gud, det var dumt at jeg sa det, tenkte jeg. Men så gikk vi og møte sin gang da, så kom vi etter møte. Kikket jeg meg rundt, rett bak ryggen min. Så satt en dame med gråruter til kåp og blånt hår. Og jeg så på, du må bli frelst. Ja, jeg må kanskje det, sa jeg, kom her. Og hun gikk foran, og jeg etter og så, og hun gikk frem til første benk. Med gråruter til kåp og blånt hår, og ble frelst. Noen dager etterpå så sa Lise, nå kommer en mann, se. Han har svart skinnjakke med blanke knapper seg og svart hår. Han sitter i rullestol. Ja, vi kom på møte. Ingen rullestol var der. Men langt ut i møtet så går dobbeltdøra på Betel opp, og så dytter hun inn en ung mann i rullestol, som rullet seg fram og ble sittende på tredje benkeraden der som jeg satt, akkurat ved siden av meg. Plasserte den seg også. Og ja, da kjente jeg liksom, det ble så godt å være frelst. For det liksom var så spennende. Det var ikke bare liksom sånn, du skal gå og høre på en preken og gå hjem og legge meg og sove igjen. Men nå skulle jeg høre og oppleve noe. Det var spennende å gå på møte. Jeg hadde ikke tid til å se på TV eller noen ting. Jeg måtte på møte og se hva Gud gjorde. Og så satt jeg der, vet du, ute i møte. Jeg trodde jeg sikkert jeg skulle få lov å få den ut av stolen, vet du. Tenkte, nå skal vi se helbredelser, mirakler. Skjedde jo ikke det da. Men ute i møte så dyttet han bort på meg, så sa han. Unnskyld, vil du følge meg frem, sa han. Jeg vil bli frelst. Og jeg var mer opptatt av at han skulle ha han ut av stolen likevel, for jeg var så nyfrelst og ivrig, vet du. Og jeg la meg på kne helt nede ved beina hans, og prøvde å ta i de lamme beina hans. Så dyttet han på meg, så sa han, det er ikke så farlig det, sa han. Det er på grunn av stolen at jeg har hamnet hit, sa han. Jeg ble utsatt for en ulykke. Og så gjennom dette her, så han hamnet i stolen, kom han på et alders og syke hjem. Og så ble hele ungdomslivet alt liksom rast i grus. Men gjennom dette så begynte han å søke Gud. Og mens jeg står og ber for han der. Og så vet du, jeg hadde vært veldig da. Jeg er veldig sånn, skal ta til meg litt, jeg vet du. Så står det om 9 nådegaver i Bibelen. Så hadde jeg tatt en rød penn. Stor rød penn som jeg hadde lånt av Monika, skoleveske hennes. Og så gjorde en ring rundt alle nådegaverne, jeg skulle alle 9. For jeg var så fattig, vet du. Jeg måtte alle sammen, tenkte jeg. Så ba jeg om å få dem. Og så sa jeg, ja takk, da har jeg fått dem. Men i det møtet der, så skjedde det noe rart. Hvis jeg står og ber for denne gutten Nils, så har jeg som den hellige ånd viska inn i øret mitt. Nå skal du få en nådegave du ikke har bedt om. Du skal få nådegave til å hjelpe. Og det hadde jeg ikke tenkt over, at jeg skulle hjelpe noen. Skulle jo bare løfte dem ut av stolen, så var jeg ferdig med problemet. Nei, da vi måtte hjelpe Nils tilbake igjen samme kvelden vi. For de som hadde kjørt den dit, de hadde bare sleppt den av, og så måtte Lise og jeg kjøre den tilbake igjen til sykehjemmet. Og når vi kommer dit, så måtte vi bære stolen ut, og bære han ut av bilen, og sette han opp i stolen, og så ha den oppgaven der. Og den fikk vi en stund fremover, helt til Nils reiste derifra. Han var og besøkte Thorvel og flere andre der, men så skulle han reise fra dette hjemmet. Og da husker jeg var innom der, så står det noen unge søstre i gangen der. Og så sier de, du Karlsen. Ja, se. Tenkte nå får jeg meg, for de var ikke helt sånn for dette med kristendom. Vi har ikke alltid skjønt dette med kristendom, og liksom det var ikke noe særlig det der. At de går på et bedehus og sitter der og synger sanger og greier. Og kunne ikke skjønne hva de dreier med, liksom. Men det som vi har sett at dere på Betel har gjort med Nils, da forandret hele sinnet vårt og synet vårt på menigheten. At han så at det var folk der som brydde seg om noen som ikke klarte å få det til, og som hadde problemer, og som hadde begynt på veien, og så var det noen som hentet dem og bringte dem matt og frem. Og det talte mer enn ord. Den hellige ånd, den gir deg visdom og alt det du trenger, både for liv og tjeneste. Og jeg har lyst til å spørre deg nå, her i dag, hvordan pinsefest vil du ha? Vil du ha denne som disse religiøse hadde, som satt i løvhyttene sine og levde på gamle laurbær? Det visner det. Sånne laurbærskranser visner de.
Om du har gjort en liten god gjerning en gang og kan si, ja, men jeg var jo litt snill der, jeg ga 100 kroner der, vet du, til misjonen der også. Og jeg sendte jo mye en gang, jeg sendte 10.000, sa en dame til meg en gang. Til misjonen da, og jeg har vært med å støtte evangeliesenteret, sa en annen dame. Det en små lauber de driver, men visst når det herre. Det må være noe her inne. Du må bli fylt av den hellige ånd. Så du blir et heloffer for han. Så skal du kjenne at ilden den begynner å brenne igjen. Lysten, tanken til å gjøre noe for han. Tenk deg det, når Jesus reste hjem, så overlåt han hele dette store ansvaret med evangeliet til disse fattige fiskerne. Han hadde ingen andre. Men om han hadde vært på øvre sal, og derfor kunne jeg og du stå her i dag frelst, for det ga dette evangeliet kraft og fart. Så det nådde helt hit opp i nord. Og skal vi få lov å være med og gjøre noe for Gud, så er det nødvendig at vi blir fylt med den hellige ånden.